Oh ja. Nå kan vi endelig ta heisen til toppen og ikke dø. Jeg tror vi kan dø. Så er det helikopter da, så tar vi og liksom flyr opp dit. Ok. Hvordan mente man liksom hvem som kommer til å styre? Er det som trykker først? Ja, trykker først. Ja, ok, da kommer jeg til å styre da. Sander, jeg tror det er best at du ikke styrer. Nei, jeg vet ikke. Oh shit, hvordan styrer man? Sander, kan du bare la meg styre så at vi ikke dør? Er det jeg som styrer? Ja! Bare trykk X, bare trykk X. Ta det, bare trykk X! Jeg har trykk X. Ok. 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 Altså, jeg synes jo at det er ganske fair at jeg styrer da, men... Ok, når jeg lander, så kan du styre. Det er en fyr i parachute her. Du... Nei, men herregud, han dør jo faen ikke. Ok, Sander, nå kan du styre. Du, nå kommer det folk her, da. Oh shit, jeg hopper ut, jeg. Oh my god! Åh, oh shit, jeg falt ned! Åh, Ben, hvis du hadde sett det, jeg så akkurat nå! Oh my god!